Velkommen til Tidsbonanza, eller rettere sagt, sjakkbonanza. Det anslås at det finnes rundt 600 millioner sjakkspillere i verden, og vi her i Norge sitter med verdensmesteren. Derfor synes jeg ikke det mer enn rett og rimelig at vi inviterer til en tidsbonanza, sjakkbonanza, spesial. Og på lag A, eller kongefløyen som jeg velger å kalle det i kveld, har vi han som ble tidenes første norske stormester i sjakk, pluss en av Norges mest produktive forfattere, begge også godt kjent gjennom VGTVs sjakksendinger, Simen Agdestein og Hans Olav Lahlum! Velkommen! Og på min venstre side, dronningfløyen, finner vi to som kan heve selv de seieste sjakkparti opp til stor TV-underholdning. Et slags sjakkens Bonnie and Clyde. NRKs sjakkeksperter Heidi Røneid og Torstein Bae! Velkommen skal dere være. Jeg tror vi starter litt med lag A. Ja, dere er jo begge veldig gode og habile sjakkspillere, men hvordan står det til med sjakkkunnskapen sånn generelt? Ja, jeg føler meg veldig trygg som lag betraktet, så jeg veldig fornøyd med makkeren min. Så du lener egentlig bare på Hans Olav og regner med han skal si alt? Ja, jeg er veldig fornøyd. Jeg tror han fikser biffen. Nei, jeg tror vi kan si det sånn at jeg kan nok egentlig mer om sjakk enn hva spillestyrken tilsier, tror jeg vil si til mitt forsvar, men samtidig så er jeg veldig dårlig i lynsjakk, sånn at når det går fort og det liksom bare får noen få sekunder til å finne ting, så kan jeg overse de utroligste ting. Så. Ikke sant? Der er motsatt. Hvis jeg må tenke, så blir jeg dårligere. Ok, du bare fyrer løs. Jeg synes dette er en perfekt dynamisk greie, da. Du svarer fort, du svarer sakte, sammen. Så blir det dynamitt! Eller mismatch totalt. Eller mismatch. Men jeg har jo forresten funnet et gammelt pressebilde av deg også, Hans Olav. Skal vi se på det? Der, ja! Ja, dette har en naturlig forklaring. Det var en sjakkspiller som tok bildet. Og hans fremste kvalifikasjon for å ta bildet var at han hadde et kamera. Og du brukte det ganske lenge, Jurka? Ja, et par bøker ble det vel. Et par bøker, ja. Jeg skulle aldri ha sovnet på den narspillet. Jeg så saksen. Det er det siste jeg husker. Laga! Hans Olav Lahlum og Simen Agdestein. Dette blir spennende. Vi går over til dronningfløyen. Dere har jo begge vært viktige bidragsytere til å gjøre sjakk-TV vennlig og engasjerende for det norske folk. Men dere er jo også begge habile sjakkspillere selv. Konkurranseinstinktet er kvesset. Ja, vi er litt nervøse for denne matchen da, mot to så sterke motstandere. Men vi skal gjøre vårt beste da. Men det er klart leksikonet Lahlum og stormester Agdestein. Det er en tøff match. Ja, de kan veldig, men dere har jo litt sjakkkunnskap dere også, for å si det pent. Selvfølgelig, vi har jo lest oss opp ganske mye, for den rumpetaska, den skal vi ha i kveld. Ja. Så blir de nok litt nervøse. Vi er liksom underdogs, ja. Så de merker nok litt på det presset. Simen er jo ofte sånn at vi snakker for sove ordentlig, så ytteren dårlig også, så han kan nok ha slitt litt med det. Ja, vi har jo noen bilder av dere også. Skal vi se på noen av de? Der, ja! Ja, ser du, det er oppladning, og du ser jo hvor det er også. Det er en internasjonal turnering i Dublin, som står for døren. Og da lader man opp på riktig måte, selvfølgelig. Ja. Og det er veldig trivelig når man da er på et litt lavere nivå enn verdensrike. Det er klart det. Men jeg må jo få si at dette er jo da oppvarming fra de britiske øyene generelt. Uansett hvilken sportsgren du er i, så starter man jo alltid med en Guinness, og så tar man det derfra. Ja, så det er helt riktig oppladning i alle øvelser, det. Ja, det er det. Men vant du dette partiet her, eller? Du ser at det går litt hardt utover brikkene her, akkurat i dette partiet, men jeg tror faktisk det var en habil innsats i... Se som brikker hadde rukket noen Guinness også, for å si det sånn. Men, ja, det ser ikke ut som vi har kommet sammen. Kanskje ikke ble så mye sjakkspilling likevel. Men gøy var det i hvert fall. Ja. Og så har vi et bilde av deg og Heidi, skal vi se på det? Der, ja! Bli engasjert sjakkspiller. Ja, og ikke så mye pokerfjes der. Nei, det ser ut som det går bra. Det ser ut som det går ganske dårlig. Det er... Vi Stjernesjakklubb arrangerer parksjakk av og til, så da tar vi med brettene ut i parken og prøver å friste folk til å begynne å spille sjakk. Når jeg så litt nærmere, så sa det var liksom litt styrt. Veldig innbytt, da. Ja, og det må man jo aldri gjøre når man spiller sjakk, vise at man står dårlig. For da, hvis ikke motstanderen har skjønt det, så skjønner han eller hun det med en gang, når man ser sånn ut som jeg gjør her. Gi begge lag en ordentlig applaus! Wow! Dette kjenner jeg blir så spennende, og hvis det mot formodning blir uavgjort i kveld, så avgjøres det hele med et parti ett minutt sjakk. Og da kan det hende kongefløyen kanskje har en ørliten fordel, uten at jeg skal legge for mye press på dere, altså.
Men det skal i all hovedsak dreie seg om sjakk i kveldens tidsbonanza. Vi kunne naturligvis ha tatt for oss hele sjakkens 1400-årige historie. Men for enkelhets skyld, la oss sette startpunkt en smule senere. Århundrets sjakkmatch blir den kalt. VM-kampen mellom den eksentriske amerikaneren Bobby Fischer og den regjerende mester Boris Spassky, som finner sted i Reykjavik på Island i 1972. Storfavoritten Spassky vinner det første partiet. Og når Fischer ikke møter opp til det andre partiet, ser slaget ut til å være tapt for amerikanerne. Men Bobby Fischer kommer sterkt tilbake, og vinner til slutt en sensasjonell seier. Bobby Fischer har ikke bare vunnet en overbevisende seier over Boris Spassky, men han har samtidig brutt et årelang sovjetisk hegemoni i en gren med omkring 6 millioner organiserte sjakkspillere. I 1975 skal han forsvare titlen, men setter opp en rekke krav som Verdens sjakkforbundet ikke kan godta. Fischer nekter å stille til VM-kamp, og titlen går derfor til russeren Karpov, som forsvarer titlen to ganger mot den russiske avhopperen Viktor Korchnoi. Under VM i 1978 spilte Korchnoi med mørke solbriller fordi han mente parapsykologer i salen forsøkte å hypnotisere ham. Disse kampene er noe av det som inspirerte historien til en av verdens mest populære musikaler, Chess. You get your tricks, good for you. But there's no gambit, I don't see through. Oh, I'm the arbiter, I know the score. Året etter sitt andre tap om verdensmesterskapstitlen forsøker Korchnoi seg på et parti utendørssjakk mot en 15 år gammel Simen Agdestein. En lysende norsk sjakkbegavelse som om noen dager skal til Sør-Amerika for å spille i ungdommens verdensmesterskap. I 1984 er det klart for VM-match mellom Karpov og han som ofte blir omtalt som tidenes sjakkspiller, Garri Kasparov. Etter de 9 første partiene leder Karpov 4-0 og går mot en komfortabel seier. Men så blir det stillingskrig, og etter nærmere et halvt års spill, 48 partier unnagjort, stoppes kampen uten at det kåres en vinner. Ja, det var et trivelig sjakk. Året etter prøver de igjen, men klok av skade settes det denne gangen en begrensning på 24 partier. Garri Kasparov vinner til slutt kampen og blir samtidig den yngste verdensmesteren gjennom tidene. Noen år senere bryter Kasparov med Verdenssjakkforbundet og danner et nytt forbund, og det blir en periode 2 verdensmestertitler i omløp. Men i 2006 skal endelig verdensmestertitlen igjen forenes. Kampen står mellom Kramnik og bulgareren Topalov. Men kampen blir preget av dramatikk da Topalov mistenker urent spill fra russeren. Bulgarske Veselin Topalov syns konkurrenten går mistenkelig ofte på do. Frykten er at den russiske stormesteren jukser der ute i skjul. Kramnik forklarer de hyppige dobesøkene med nervøs blære og vinner til slutt kampen. Men år etter mister han titlen til indiske Anand, som holder på titlen i hele 6 år, til han i 2013 må gi tapt for Magnus Carlsen. Vi må si det i etterkant, det var klasseforskjell i denne matchen. Herlig. Jeg blir jo litt stolt på slutten der, da. Ja, ja, utrolig. Noen tanker om kavalkaden, historiske løpet, Hans Olav? Det var en fin kavalkade og mye interessante bilder, noen bilder jeg ikke har sett før, og som jo fanger jo inn litt den utviklingen av sjakksporten har hatt i denne perioden. Men at vi så hadde noen klipp du ikke hadde sett, da må jeg jo si at jeg er ganske fornøyd med researchen her, altså. Ja, veldig bra. Vi starter spørsmål for laget. Er dere klare? Kanskje. Kanskje. Det høres bra nok ut for meg, Hans Olav. Vi så i kavalkaden at bulgareren Topalov mente russeren Kramnik jukset med sine hyppige dobesøk i VM-kampen i 2006. Hendelsen fikk da det passende navnet Toilet Gate. Men hvor mange dobesøk hevde Topalov at Kramnik hadde hatt under et enkelt parti? Laga. Nå tror jeg vi følger strategien at jeg bare slenger ut nå, og så sier du fra hvis det er feil. Jeg sier 60. For jeg kan ikke tenke så lenge.
Altså, jeg tror at vi skal ta alternativer på den, for jeg tror at antallet er såpass stort at det blir ganske umulig å gjette det riktig uten alternativer, så jeg tror vi skal rett og slett be om alternativer og prøve å ta det derfra. Da kommer de nå. 20 ganger på do, 50 ganger på do, 70 ganger på do. 70. I løpet av ett sjakkparti. Jaha. Altså, jeg tror ikke det 70, men hvis du vil... Ja, men jeg tror det bare sånn feeling, ikke sant? Ja. Men kanskje 50 da. Det klinger kanskje bedre. Skal vi prøve med 50? Jeg stoler bedre på din intuisjon der. Det tror jeg veldig dumt å gjøre, men la oss... Svar avgitt? Ja, det høres sånn ut. Ja, vi er vel der. Det tolker... Ja. Da skal vi se hva pila sier. Ja, det var et meget smart trekk. Det riktig! Det blir poeng. Veldig bra. Og Topalov da mente jo Kramnik gikk minst 50 ganger på do, og det er jo helt utrolig. Det kom jo akkurat en ny teori, og det var jo at Kramnik egentlig gikk og smugrøyka hele tiden. Ja, det var det. At det var det som var grunnen til at han var borte så mye, men at han ikke ville innrømme det da. Vet du om det var kona eller noen som ikke skulle få kjennskap til det, så det var ikke egentlig det at han måtte på do hele tiden, men så innan Topalov mente at det var installert noe elektronikk der, at det var kabler i taket og alt mulig, så det var noe som pågikk i mange, mange år, og jeg tror han fortsatt mener det, at Kramnik jukset deg til tittelen. Det er jo utsikring også det at motstanderen får sånne tanker inn i hodet sitt, begynner å lure på om det jukser, om det er rent spill eller ikke, for da er det veldig vanskelig å fokusere alene på det som skjer på brettet. Og du ser jo, han er jo sånne blikk hver gang går på do når du står det. Lag B, er dere klare? Ja! Nå gjelder det, skal vi se. Vi skal til den legendariske VM-kampen mellom Bobby Fischer og Boris Spassky på Island i 1972. I tillegg til å ikke stille opp til det andre partiet, ble det også en gjenganger at Fischer kom for sent til partiene. I hvor mange av de 21 partiene som ble spilt i VM-matchen, dukket Fischer opp til rett tid? Oi, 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 det var veldig vanskelig. Ja, skal vi ta alt her? Jeg tror det, du må bare gjøre det først som sist, ja. Tror jeg. Fordi var det ingen... Ett eller fire? Sa han ikke at det var en gjengang at han kom for sent? Da må det jo være mer enn en. Ja, spørsmålet er hvor mange ganger var det han ikke kom for sent? Er ikke det vi skal fram til? Ja, ok, hvor mange han kom ikke kom for sent? For sent? Men han kom kanskje tidsnok til første parti. Du mener han babbet da etter hvert? Ja, kanskje. Jeg tenker det er litt dårlig å ikke komme aller første gang. At han kom da precis, og syntes han dette var så fælt, at etter det så kom han aldri tidsnok. Jeg tror ikke det er null, i hvert fall. Jeg tror vi kan stryke null. Ja, en. En eller fire. Jeg tror vi sier en. Svar avgitt? Ja. Det er riktig! Det blir poeng! Veldig bra! Av 21 partier da, så kom Fischer for sent til 20 av det. Ja, det er jo litt spesielt i sjakk at det er en sport hvor man kan komme en halvtime for sent i starten, og så er man med i konkurransen likevel. Ja. Det kan gå helt fint. Det var noen sånn sjakk-intuisjon fra deg, Heidi, som jeg virkelig følte. Jeg tenkte, dette kan du. Hun kan komme bare til det første. Ja. Men det viser jo hvor inkluderende sjakksporten er, ikke sant? Ja, ja, ja. Og selvfølgelig som gjentatte ganger kommer for sent for å være med. Men det er jo så kjedelig når du sitter i klubbturnering og venter, og vet at du må vente en halvtime, og så venter du og venter, og så kommer den du skal spille med et halvt minutt før tiden går ut, og så må du spille. Likevel når du bare kan vinne. Begynne å tenke på at du skal gå på kafé eller bli med på den kinoen som de andre vennene dine skulle på. Vi går videre. Vi har spørsmål igjen til laget. VM-kampen mellom Karpov og Korsnoy i 1978 var også en match preget av dramatikk. Både Karpov og Korsnoy brukte parapsykologer på publikumsradene for å påvirke motstanderen negativt. Korsnoy påstod dessuten at mat som ble levert til Karpov under partiet formidlet hemmelige koder. Hvilken type mat dreide det seg om, helt konkret, Laga? Det vet dere! Ja, det var sunn mat til og med, det var yoghurt. Svar avgitt? Ja. Ja, det var et godt trekk, det er riktig! Det er yoghurt! Vi er virkelig på gang her nå. Men jeg må si at disse solbildene fra 1978 er egentlig en bedre historie. Altså, fordi en ting var jo at Korsnoy stilte med disse solbildene for å ikke bli forvirret av parapsykologen. Men det gikk jo et steg videre, fordi det endte jo med at han troppet opp med en antiparapsykolog som skulle sitte i spillelokalet og som skulle hypnotisere parapsykologen, slik at parapsykologen ikke kunne hypnotisere Korsnoy. Og da har vi begynt å få litt dimensjoner over dette. Altså. Da begynner det virkelig å ligne på et ordentlig eventyr. Kanskje nevne også da at disse parapsykologene som vi snakker om her, for de som ikke er så informert hjemme, så var det da visst nok parapsykologer som satt for å hypnotisere den andre sjakkspilleren til å tape spillet, og derfor hadde da han på seg solbriller, ikke sant? Så den VM-matchen 1978,
Dette er jo helt holdent bakgrunnen for musikalen Chess. Ingenting er fake chess, altså alt er basert på virkeligheten. Og det er livet til Viktor Korsner, det er så masse drama at det er helt fantastisk. God. Og det har jo blitt en musikal som kanskje går ennå. Ja, Chess går jo rundt hele verden. Og det er jo fordi at historien er så utrolig, utrolig. Men jeg må jo spørre når vi først her, og det er jo rett og slett, har noen av dere blitt forsøkt hypnotisert av en parapsykolog under et parti? Ja, noen ganger har jeg følt det. Ja, du har det? Ja. Jeg har prøvd å skylle på det noen ganger, men jeg tror aldri da jeg har blitt. Da har jeg noe til det her. Ah, ja. Yes. Det var ikke så dårlig spørsmål, for jeg møtte Anatoly Karpov i 1984. Ja. Han den eneste spilleren i hele min karriere. Han satt og nistirret deg inn i øynene. Og da var jeg 16 år og sitter verdensmesteren og nistirret meg inn i øynene. Det skjønner veldig godt at Korsner puttet på seg solbrillene. Ja, men det er veldig bra. Vi går over. Vi må jo følge opp. Vi har et spørsmål til lag B. Nå gjelder det. Skal vi se hvordan parapsykologen har innvirket begge lag her. Det er ikke til å stikke under en stol at menn er overrepresentert i sjakkhistorien. Men vi skal ikke glemme damene. Ungarske Judit Polgar regnes som tidenes beste kvinnelige spiller. Og hun har møtt 6 av de nålevende sjakkverdensmesterne. Carlsen, Anand, Kramnik, Kasparov, Karpov og Spassky. Jeg lurer på hvor mange av disse har hun slått i langsjakk eller hurtigsjakk? Jeg tror det er alle. Mm. Jeg har vunnet mot Magnus i hvert fall, vunnet mot Kasparov. Ja. Så... Da har hun sikkert slått de andre også. Jeg merker slått noe... Kramnik. Jeg føler meg ganske trygg på at hun... Ja, ja, det Spassky er jo lenge, men han var jo aktiv fortsatt og har sikkert spilt mot henne, ellers så kunne han være litt passé. Jeg tror det er så mange dine er trygg for parapsykologen. Jeg merker det friskhet her. Altså, forrige gang hørte jeg litt. Jeg tror vi svarer alle. Ja, vi trenger 2 poeng, vi sier alle. Svarer avgitt? Ja. Det er riktig! Så! Der røykte både en bonde og et tårn for motstanderen. Ja, vi leder litt. Jeg prøvde å stirre på Torstein så mye jeg kunne med de her svarte solbrillene og alt, men det hjalp ingenting. Nei, jeg funker ikke den der parapsykolog-greia, altså. Nei, jeg hadde jo brillene. Ja. Nå er det klart for oppgaven som kan sammenlignes med sjakk. Dramatikk i hver eneste rute. Det er klart for bit, bilde for bilde. Da har lagene fått utlevert kongen av avstemningsredskaper, NRKs mentometerknapper. Like elegante som de er tidløse. La oss nyte designen litt. I kveldens bit for bit har jeg plukket ut et knippe kjente filmscener der sjakkbrettet blir tatt i bruk. Og når dere tror dere vet hvilken film scenen er hentet fra, så er det bare å fyre løs. Skal vi se om de virker? Lag A. A, A, A. Ja. Og lag B. B, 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 B. Ja, det virker. Ok, vi varmer opp med en klassiker. Fra hvilken film er denne sjakkscenen? B. Ja, det er Bergmans film Det sjunde innseglet. Skal vi se. Det er riktig, selvfølgelig. Ingmar Bergmans klassiker fra 1957. Hvor Max von Sydow jo da spiller jo sjakk med døden gjennom hele filmen. Ridderen mot døden. Ja. Vi prøver nok en klassiker. Hva heter filmen? A. Ja. Chess. Det er ikke riktig. Vi prøver igjen. B. Her kan det være Casablanca. Det er ikke riktig. Vi prøver igjen. Sånn er jeg for fest. Ikke så glad i science fiction nå, dere. B. Ja. Det er jo Star Wars. Ja, er det ikke det? Den lå langt inne, men jeg kan vel si at det er riktig. Jeg vet ikke når Humphrey Bogart fikk gullfarge på huden sin, eller at når Ingrid Bergman ble sett ut som en ape. Det er vel ikke Bogart til venstre, da? Det er Star Wars, da. Den fjerde filmen, eller den første som kom, da, fra 1977. Og det er Chewbacca, da, som er dette apevesenet, og så C-3PO, som er roboten, som har da et lite da, holochess, som det heter her, da. Vi skal til nok en klassiker. Hva heter filmen? You must remember this, a kiss is still a kiss, a song... Ja. Casablanca. Ja, se på svaret.
Ja, det er riktig! Å, nydelig, Hans Olav. Bare pass. Veldig bra. Og jeg innrømmer at musikken hadde litt med filmen å gjøre her. Men jeg skal tilføye at Humphrey Bogart var faktisk en veldig god sjakkspiller. Ja, han var ikke det. Han brukte å ha med sjakkbrett og spille på opptak av filmene sine, og det er bevart noen partier av Humphrey Bogart som holder et bra nivå også sett med vår tid. Tviler ikke. Så. Ok, neste ut kan være litt vanskelig, men vi prøver. Hva heter filmen? You take care. You don't let. Det er ikke Chess. B. Ja. Er det James Bond? Ja. James Bond, From Russia With Love. Ja, du skal få den. Ja, du tok ikke noe til meg. Det er James Bond, From Russia With Love. Bra! Fantastisk. Den andre James Bond-filmen i rekken fra 1963, faktisk. Mm. Vi tar en siste, eller? Dere klarer den til? Ja. Hva heter denne filmen? B. Det er Flåklypa Grand Prix. Skal vi se på svaret? Selvfølgelig Flåklypa Grand Prix fra 1975. Trodde jeg nesten dere også skulle være litt raskere på, men... Det var to sekunder for tregg på den, men ja. Torstein var raskere med refleksen, så det er fortjent. Ja, dere er jo litt eldre. Men dere skal få sjansen til et lite bonuspoeng. Hva heter karakterene du ser her? Sjekk Ben Reddick Fifasan. Nei, det er Manuel Desperados, er det ikke det? Ja, det er riktig! Og det blir poeng! Vi skal nå vie litt oppmerksomhet til årsaken til at Norge har blitt en sjakknasjon. Jeg tenker selvfølgelig på fenomenet Magnus Carlsen, også kjent som sjakkens Mozart. Følg med! Det er tidlig klart at Magnus Carlsen er et supertalent når det gjelder sjakk. Hvordan var det å vinne VM-sølvet? Jeg følte for så vidt at jeg tapte VM-gullet akkurat da, men det var veldig stort. Simen Agdestein er en av de som tidlig oppdager talentet til gutten fra Lommedalen. Ja, stillingen her. Det er virksomhetsstillingen. Hva slags spill til partiet der? Det er... er ikke det Kronik Elvis da? Hvorfor ikke Perling, kan jeg se. Her ser du Kronik Elvis, gitt. Norge kan nå skilte med verdens yngste stormester i sjakk. I 2004 blir Magnus for alvor kjent i det internasjonale sjakkmiljøet, når han blant annet slår den tidligere verdensmesteren Karpov i en lynsjakkturnering på Island. Han er veldig god. Veldig, veldig strange for such boy, such age. Og på samme sted har han sjakklegenden Garry Kasparov i kne i hurtigsjakk. Magnus ligger bonde over. Han leder med en brikke, men han har fryktelig lite tid igjen. Men Kasparov slipper med skrekken, og det ender med remi. Godt kjempet Kasper, og Kasper klarte remi etter å ha hengt inn tynt tråd. Da hadde Magnus hatt litt bedre tid, så han vunnet det partiet der. I 2005 står Magnus for tidenes norske sjakkprestasjon, da han i verdenscupen i Sibir får en tiendeplass. Og dermed blir den yngste noensinne som går videre i VM-syklusen. Du er omtalt som tøff, aggressiv og oppfinnsom. Fortell meg, hva vil du si er dine sterkeste egenskaper som sjakkspiller? Jeg er vel kanskje bedre i angrep enn forsvar. Jeg liker det. Og noen dager før han fyller 19 år, kan han i 2009 for første gang kalle seg verdensmester. Magnus Carlsen ble verdensmester i lynsjakk i Moskva. Den 1. januar 2010 blir han for første gang rated som verdens beste sjakkspiller. Og den førsteplassen har han med kun noen få måneders unntak holdt på i snart 9 år. Og i 2012, 22 år gammel, når Magnus en ny milepæl. Magnus Carlsen kan nå kalle seg tidenes beste sjakkspiller. Med en rating på 2857,4 har han passert rekorden til russeren Garry Kasparov fra 1999. Og året etter kommer den virkelige prikken over i-en, når han vinner verdensmesterskapet i sjakk. Og i god sjakkånd er feiringen ved sjakkbordet behersket. Utenfor salen får gleden litt mer utløp. Og drøye 5 år senere, og 3 VM-utfordrere beseiret, kan Magnus fremdeles smykke seg med titlen ubestritt verdensmester i sjakk. Ja, det var noen høydepunkt da om sjakkens Jimi Hendrix, eller brettets Rocky Balboa, som jeg også liker å kalle ham. Imponerende.
det jo kjempeimponerende at Norge med så få spillere klarer å ha verdens beste spiller. Jeg kjenner jeg blir litt sånn ekstra stolt, altså. Av gåsehud, ja, og hårene reiser seg på armene. Det jo eventyr, men så Kasparov sa jo at Norge et sjakkland uten sjakkkultur. Ja. Men det var jo selvfølgelig ikke helt sant, og det jo på skuldrene av Simen også, så Magnus har klart det han gjør selvfølgelig. Mm. Så alt bygger videre på noe som kom før. En applaus! Lag A, dere klare? Det selvfølgelig Magnus Carlsen som det dreier seg om i denne runden her. Og han jo først og fremst kjent for sjakkferdighetene sine, Magnus. Men historien viser at han også har andre talenter. I 2010 debuterte han som klesmodell sammen med en meget kjent skuespillerinne. Hvem var det, Lag A? Hun vet jeg kjempegodt hvem er, men det sånn som jeg ikke klarer kan finne på å huske navnet på kollegaen min aktig. Ja, men... Taylor... Ikke Liz Taylor, men kom igjen. Ja, det var en annen generasjon enn den der. Den er litt yngre. Hva heter den andre Taylor-damma da? Hun datter til en meget kjent rockestjerne. Ja, og som spilte i den filmen som jeg liker utenom på farten. Ja. Som spilte en band som en Aerosmith. Liv Taylor. Er det ikke det? Og fikk dere mye hjelp her. Hva var det du sa for noe? Jeg sa Liv da. Men det står jo helt stille. Men hva var etter han du sa da, Liv? Taylor, det ikke det Taylor riktig. Er svaret avgitt da, eller? Ja, skal vi si det da? Alternativet er å be om alternativet. Ja, men det Liv Taylor. Ok. Det riktig! Liv Taylor, det skal få den! Og her ser vi dem også sammen. Jeg har litt inside information der, for jeg vet at Liv Taylor var kjempenervøs. Det var min bror til stede. Ja. Som interessant, for mange så var jeg ikke nervøs helt da. Han tok det som mest naturlige ting i verden å gå ut på New York Fashion Week. Som nylig sluttet på gymnasiet, og tenkte at det var jo ikke noe problem. Og man kan jo lure på utgangspunktet i Liv Taylor da, som jo var vant med å være Alve, Ringenes Herre, og vokse opp med Steven Tyler og Aerosmith. Da. Hvorfor være nervøs med en sjakkspiller foran G-Star Raw, liksom? Ja, ja, nok om det. Vi går videre, og det blir poeng! Applaus! Ok, lag B. Nå gjelder det. Vi skal til en side av Carlsen dere kanskje aldri har sett før, eller rettere sagt hørt. For i 2018 debuterte Carlsen som rapartist. Hør på det her. Det er jo helt fantastisk gøy. Jo, det her da var Pimp Lotion sammen med Lotion-banden. Didrik Solitangen og Magnus Carlsen, eller sjakkens arrogante bad boy, som han jo selv rapper. Men spørsmålet hva låta Carlsen rapper på? Det var noe med spennoren. Hvem tok... Spenolen? Ja, det var noe sånt, ja. Ja, for dere kjenner låta her. Ja da, ja, selvfølgelig. For de mistet den... Skal dere hoppe i det? Ta en gammel? Ja, vi burde kanskje ha... Men det var noe sånn, hvem tok spenolen eller et eller annet sånt, men burde vi ha alternativ? Nei, jeg tror det helt riktig, for de mistet en spenolflaske etter en konsert eller noe sånt, og så laget de en sang om det. Og siden du litt giret på at vi skal svare fort, så tror jeg det riktig. Det nok det da. Ja. Hvem tok spenolen? Vi sier det. Svar av et? Ja. Helt sikkert. Ja, det riktig! Det 2 poeng! Låta heter Hvem stjal spenolen? Og noen som vet hvem som stjal spenolen, og for det en ekte spenol, liksom. Jeg tror de leter fremdeles, gjør de ikke det? Nå har jeg en siste, og den her kanskje litt slem, men nå ønsker jeg å teste ut påstanden at alle sjakkspillere har eksepsjonelt høy IQ, og gode i matematikk. Og her det kun hoderegning som gjelder. Jeg lurer rett og slett på, hva 159 ganger 18 pluss 20? Nei. 159 ganger 18 pluss 20. Nei. Dere har 30 sekunder fra nå. Ikke lov å skrive. Her det kun hoderegning som gjelder. Hva 159 ganger 18 pluss 20? Det eneste som lov å skrive svaret. Ikke peiling. 160 ganger 20. Og det lov å gjette også. Det laget som kommer nærmest, som sagt, får poenget. Fem sekunder igjen. 308 minus 318 pluss 20. Og der tiden ute! Og da snur vi. Og vi ser dere har skrevet 3251, og dere har skrevet 2800. Og igjen, poenget går til lag B. Riktig svar 2882.
Bra. Oi. Og helt til slutt. Og den var litt slem, jeg innrømmer det, men det har en grunn for at jeg spurte om akkurat det tallet. For helt til slutt, hvilken dato og hvilket årstall forbinder dere med 2882? 2882. Hvilken dato og hvilket årstall forbinder dere med tallet 2882, som var jo da svaret på den forrige regneoppgaven? Ja, det blir logikk i det, vet du. Ja, men hvor det? Da må jeg få et svar. Der ja, da skal vi se hva laget har skrevet. Okt. Oktober 2013? Ja. Ok, og dere har skrevet 1. mai 2014. Og igjen må jeg få lov å si, poenget går til lag B! 1. mai 2014, det er dagen da Magnus Carlsen oppnådde tidenes høyeste FIDE-rating, som nettopp 2882. Da må vi benytte sjansen til å gi kred til motstanderen, altså, ja, for det må jeg skippe på nærmere og vite akkurat det. Ja, nå så jeg at du ble kjempeimponert, Simon. Det skal jeg ta til meg, for jeg har aldri kommet til å skje resten av mitt liv, at Simon ble imponert av meg. Ja, dette kan jo ødelegge hele myten, om at sjansen er det smarte. Ja, det blir dobbelt applaus! Vi skal nå se noen klipp av yngre utgaver av kjente og kjære ansikt, altså kjendiser fra tiden før de ble kjent. Og det finnes en sjakklink hos disse også. Hvis dere tror dere vet hvem som er i klippene, er det bare å trykke da på knappene. Og vi starter med ei som har gjestet flere VM-sendinger på NRK. Senest i 2018. Hvem er jenta på videoen? Det er bare å trykke når du vet svaret. Ja. Er det Ingrid Gjessing Linhalle? Wow, la oss se. Hvorfor er det akkurat Kristoffer du har forelsket deg? Ja, hvis han er grei. Og så åpen og lyver ikke for meg og sånn. Ja, så søte. Og det er jo riktig! Ingrid Gjessing Linhalle selvfølgelig blir poeng, og her ser vi henne i dag. Flink til å spille piano også. Kan alt. Ja. Utrolig. Veldig bra, og det blir selvfølgelig poeng. Og fra Blikkboks 1988, dette opptaket her da. Ok, vi prøver en til. Er dere klare? Kanskje. Ja, ok, nå gjelder det. Vi skal til en nyhetsreportasje fra 1972 i forbindelse med VM-kampen mellom Bobby Fischer og Boris Spassky. Dette er en NRK-profil tidlig i sin karriere. Ja. Geir Helligåsen. La oss se. Og som en islending nettopp sa til oss, vi liker ikke Bobby Fischer, men vi må innrømme, han har gjort Island meget godt kjent. Herlig, selvfølgelig Geir Helligåsen. Kjent fra utallige valgsendinger, selvfølgelig i senere over flere tiår. Her da, 72 og 2007. Litt sånn streng på 70-tallet. Ja, litt mer streng. Veldig nøytral, korrekt kommentar. Og så var det jo artig å tenke på at Geir Helligåsen har vært ung, og at han var det da VM-kampen ble spilt i 72. Ok. Neste ut er en profilert og sjakkinteressert personlighet, her i en TV-sketsj fra 1996. Det er noen år siden Svein spilte fotball sist, men det plager ham ikke. Han føler han har blitt eldre. Ja. Kan det være Harald Eia inni der? Det er faktisk ikke riktig. Vi prøver igjen. Og han mener fotball er som sykling. Har man først skjønt hvordan det gjøres, glemmer man det ikke. Altså, jeg har sett så mye fotball. Jon Almaas. Ja, det er riktig. Det er Jon Almaas som vi ser her. I en sketsj da fra serien Krakk. Hvor han da har fotballhår og kledelig bart, må jeg få lov å si. Og dette er da før han begynte Nytt på Nytt. Han har kommet seg. Han har kommet seg. Synes han ser lik ut, ja. Men du må få barten tilbake, Almaas. Hvor blei det av barten? Siste oppgave, dere klarer det. Hvem er jenta i lilla stripete genser vi ser her? Du må tjene masse penger, ikke sant? Det, ja, det, er, det, som, det er det som er flott, ikke sant? Eller dyre biler. Ja. Jeg tror jeg må leve en ganske forskjellig verden fra dere. Altså. Ja. Line Andersen. Skal vi se. For det er ingen av venner og venninner av meg som ser på den genseren likast av denne. Det er klart de spør, ikke sant? 500-600. Ja, da er du godtatt, for da er du sikkert mye penger. Det, det er ingen som sier blåser det. Blåser de? Ja, det er riktig. Det er selvfølgelig NRKs sjakkanker Line Andersen, 31 år yngre utgave da. Her ser vi begge. Jeg likte budskapet hennes. Ja, ja. Utrolig søt med det håret også. Ja, det tror jeg gjør et comeback neste VM. Ja. Det er bare å glede seg til.
Det var nesten dere, det var nesten. Sånn at man hele tiden spør om hvem som har vært med i NRK-sendingen. Jeg ser den, Hans Olav. Dette er innsidehandel. Det er jo et NRK-program, dette her, tross alt. Vi setter oss på vår høye hest og følger smaksdommer over trender og tema. Er det enighet internt i lagen om dommen? Ja, da vanker det poeng. Er vi klare? Ja. Bra. Vi starter med litt sjakkmote. Kanskje den mest kjente sjakkjakka i Norge. Fantastisk. Det jeg lurer på er Lahlums sjakkjakke. Hotala! Du er ikke noe glad i din egen jakke, heller. Jeg har sluttet å bruke den. Ja, du har det. Ja. Nå som jeg endelig skal på lag med å være enig med Antola, så har den plutselig skiftet. Tenkte. Jeg har dynamiske meninger. Men det har gått mye med den. Nei, men den er så 2013, den der. Vet du, den første VM-kampen, ja. Da var den der i skikkelig hot. Men den har begynt å bli veldig slitt. Men du synes sjakkjakka er fortsatt hot? Jeg synes den er helt, helt hot. Men den går jo foran, den er liksom Bob Dylan, liksom. Når alle begynner å like den. Jeg aner en bruktsalger da, Simon. Hva? Du kan jo kjøpe jakka. Men den er ikke til salgs, tross alt. Jeg tror det er bare Hans Olav som kan gå med den. Min sjel er ikke til salgs. Men du er glad i sjakkjakka, så er det. Ja, jeg synes den er veldig kul. Den minner meg jo om tiden rundt 2013. Det var jo en veldig, veldig, veldig bra tid, så den tror jeg kommer til å være hot for alltid. Og tenke på deg, Lalle. Så sjakkjakka, vi er litt usikre, og det blir dessverre ikke poeng. Men la oss se hvordan det går neste år om sjakkjakka kommer tilbake. Vi skal se et klipp fra NRK-serien Direkte Lykke, med en ung sjakkspiller hentet fra 1997. Han er bare 17 år, men allerede nå har han klart å bli en svært lovende utøver i sin idrettsgren, nemlig sjakk. Han heter Torstein Bo-Ba, og er ærlig gjest her i Direkte Lykke i kveld. Sjakk er jo verdens eldste brettspill, et spill med tradisjoner. Ja. Ungdommen er jo nødt til å velge en hobby, derfor er jo sjakk et godt alternativ. For i sjakkmiljøet er det jo ikke mye fyll og vold, og sjakkspillet havner jo sjelden på skråplanet, men i stedet blir man klokere å spille sjakk. Ja. Er Fredrik Hauge medlem hos dere? Nei! Nå, hvis du møtte Fredrik Hauge, hadde du hilset på, tror du? Ja, hadde nok det da. Ja. Men takk for at du kom. Ja, ja. Hyggelig. Herlig. Et slags sjakk-revolver-intervju med Torstein Ba her da. Men det jeg vil er å ha en vurdering på frisyren. Hår i hestehale hos gutter eller menn. Hva sier vi? Menn med hestehale? Hot or not? Går vi på den negativ eller positiv? Vi går på den positiv siden først. Selvfølgelig, jeg er jo glad i langt hår. Ja, jeg synes jo det er på sin plass. Der er vi litt i samme båt, Thomas. Og det er fremtiden. Det ser dritkul ut her. Ja, jeg skulle holdt på den egentlig, men kanskje både Line og jeg skal gjøre comeback neste gang. Hun med sitt, og jeg med mitt. Hestale, du liker det, eller? Jeg elsker menn med langt hår. Det er alt for få menn med langt hår. Så hot. Ser jo hvordan ekstra poeng, eller ekstra poeng? Det blir poeng, selvfølgelig! Nei, det blir ikke poeng for den, men jeg liker det, altså. Men altså, den troverdigheten på dette, ikke sånn, se på hvordan hårfasongen han ser ut nå, så sitter han og holder jo pott på den der greia. Ja. Later man er rocka på en måte. Naken, altså. Hestale kommer kanskje litt an på hvilket ståsted og hvor du kommer inn fra, men det er hot med Hestale! Poeng til begge lag! Vi skal nå inn i teknologiens verden. La oss se et klipp fra 1983. Mikrodatamaskinen er for full fart på vei inn i norske hjem. Sønnen Gerhard Johan spiller ofte sjakk med datamaskinen. Har du vunnet noen gang? Nei, aldri. Hvorfor ikke det? Nei, den er alt for god for meg, den der, altså. Man kan vel kanskje i begynnelsen føle en slags blokkering, fordi at dette er noe nytt og fremmed, og du innbiller deg at inne i denne maskinen så sitter en liten japaner eller hva det er, og er veldig mye klokere enn deg og ler av deg fordi at du er så dum. Det var noen herlige bilder og refleksjoner fra PC-ens yngre dager der, og det har jo skjedd store framskritt siden 1983, og datamaskinen har jo faktisk vært med å revolusjonere sjakk. Kanskje ikke alltid nødvendigvis i positiv retning, men det jeg lurer på er computersjakk. Hot or not? Litt for det, Hans Olav, du liker... Nei, altså, jeg er prinsipielt mot det på sett og vis. Jeg synes at computeren har tatt over alt for mye, at folk tenker for lite selv, men det må jo bare konstatere når jeg ser ut der at det er jo umulig å argumentere mot at det er veldig hot, altså det er jo så mye computere på sjakk-turneringer og sånt. Ikke sant? Jeg kjente med en gang jeg gjorde sånn at dette her er jo hot,
Men jeg synes det ikke hot. Nei, det det jeg som helt annerledes. Det ikke verden, liksom. Det meg, det som jeg strider imot. Ja, og du? Veldig nått. Det kjøtt og blod og nerver og kamp mellom to mennesker og drama i det som det som sjakken. Så det synes jeg blir like hot som vi skulle bytte ut løping med at vi hadde to biler som kjørte ved siden av hverandre i stedet for. Det ikke hot. Nei. Så sjakkcomputer. Not. Nei. Nå var du hardt hos deg. Svetten, yoghurten, yes. Teen, para, alt mulig, parane, full guffe. Solbrillene for å beskytte seg. Men da tror jeg det en idrett som heter rallycross, da, for bil og kjøle. Som ganske populær. Det ganske populært. Mm, det det. Det blir dessverre ikke noe poeng, altså. Dere var ikke enige. Men dere kan jo ta dere et lite parti sjakk senere. Dere mot hverandre, og dere da på hvert deres rom. Applaus! Til slutt skal vi felle dom over en god og gammel tidsbonanza-traver, nemlig rumpetaska. Se på det her. Fra Norges toppidrettsgymnastsjakklubb, stormester Magnus Carlsen. Ja, der var det Hans Olav med en tidløs utgave av rumpetaska. En meget praktisk oppbevaringsenhet. Jeg en grillia-kledd turneringsleder her. Veldig bra. Altid lett tilgjengelig, men bortsett fra det praktiske, hva sier vi, inkludert deg, Hans Olav? Rumpetaske! Hot or not! Du har gått tilbake. Det var bare en del av livet. Ja, for det første det vel ganske åpenbart at vi ikke kommer til å vinne igjen i kveld. Det. Men det en grunn til at jeg har sluttet å bruke det. Men har du ikke ting oppi? Hvor har du de nå? Jeg har vel funnet ut at det finns noe som heter lommer som det går an å bruke i sånne sammenhenger. Men nei, det praktisk i noen sammenhenger. Du har ikke begynt med hipsterbaggen? Nei, da. De ligger sånn lent på hofta. Neida, det vel, men det vel litt færre av de å se på sjakkturneringer også nå, så ut fra det nått. Men rumpetaske jo kjempetrendig nå. Det jo, det er det. Det er mange som har det. Så har man det da foran? Som nei, du har det på siden over, over brystet og så, som en slags væske. Men det kan være det kanskje det neste. Nå får jo det litt profilering også på Riksdekken kringkasting. Og da spørs det om ikke Lahlum-tasken noe som sitter sånn her. Men du kan se at sånne strenge kleskodekser i sjakken, det har jeg aldri vært noe særlig for. Jeg har likt veldig å få frem. Det kan jeg se. Det ble vel godt illustrert av dette bildet her. Men Simon, du synes det kult med rumpetaska? Jeg dilter etter Hans Olav igjen. Jeg synes alt han gjør kult, og akkurat når jeg synes det, så har han skiftet til en helt annen. Så det ikke så lett, da. Men det ikke så lett. Men greia at han går foran, ikke sånn at han skaper moten hele tiden og ligger foran for sin tid. Her i dag, borte i morgen, det sånn moten her. Hans Olav på pulsen, det skjønner jo du. Nei, la dem få et poeng for moteriktig framtredning på sjakkturnering. Hallo! Vi pakker sammen denne oppgaven og legger den i Hans Olavs rumpetaske. For nå det rett og slett duket for tidsbonansas svar på lynsjakk. Det klart for hurtigrunden. Da skal alt avgjøres. Lag B ligger en halv springer av et par bønner foran lag A. Dette veldig ubehagelig når du spiller sjakk og føler at du har litt fordel. Det den verste måten å spille på, for da det lett å gjøre feil. Det heter jo at den som vinner den som unngår den siste tabben. Så det vi må prøve på nå, og unngå den siste tabben. Det finnes en mer depressiv variant på den, at den som vinner den som gjør den nest siste feilen. Det veldig bra. Og siden dette sjakk bonanza spesial, har jeg tenkt å gjøre en liten vri på hurtigrunden. Dere får ett minutt hver på sjakklokka, og svarer annen hver gang til tiden deres ute. Det forstått? Ok, begge lagene klare? Og vi begynner med lag A. Og jeg setter i gang. Nå! Hvor mange trekk varte verdens lengste sjakkparti mellom Nikolic og Arsovic i 1989? 229. Feil, 269. Hun var rangert som verdens høyest ratede kvinne i 1984 og 1996. Maja Shibudanice. Nei, Pia Kramling. Hvilken radiokanal har Heidi Røneid vært redaktør for? NRK. Nei, Radio Rakel. Hvor mange mål skåret Simen Agdestein for det norske fotballlandslaget? 8. 1. Ja, du får den, 1. Han fikk en hit med låta One Night in Bangkok. Murray Chandler. Men det var Murray Head. Ja, det riktig. Murray Head. Når ble første verdensmesterskap i sjakk for menn arrangert?
1886. Riktig. I hvilket år ble verdensmesterskapet for kvinner etablert? 1927. Riktig. Hvem skrev Magnus Carlsen-boka Sjakkvidunder i 2005? Simen Agnestein. Ja. I 2005 ble hun den første kvinnen som spilte i eliteklassen i NM. Katrine Kjølsen. Nei, Silje Bjerke. Han havnet i bassenget sammen med Magnus etter VM-triumfen i 2013. Espen Agnestein. Ja. Hvem sa «I don't believe in psychology, I believe in good moves»? Bobby Fischer. Ja. Hva betyr sjakkmatt? Kongen er død. Ja. Hvor mange måneder toppet Kasparov ratinglistene til sammen? 20 ganger 12. Hvor mange blir det da? 240. 255 måneder. Hvilket nummer i rekken av norske stormestere ble Magnus Carlsen i 2004? 8. Nei, 7. Hvem er The Beast of Baku? Garry Kasparov. Ja. Hvilken sjakkverdensmester spilte piano og var keeper på skolens fotballag, men var født med bare 8 fingre? Smyslov. Mikael Thal. Hvilket år tapte Garry Kasparov en match mot supercomputeren Deep Blue? 1996. 1997. Hvem var den første kjendisen som brakte sjakk til norske TV-skjermer? Andre Bjerke. Ja! Oi, hjelp! Tiden er ute! Tiden er ute! Oi, oi, oi! For en innsats! For en gjenhet! Andre Bjerke får den! Oi, oi, oi! Nei, dette var spennende, og det var veldig mange riktige svar. Men den sluttet med at de tapte på tid, ikke sant? Vi er enige om det. Ja, det er vi enige om. Det, du får den, du får den. Nei, hvis vi har tapt på tid, så er det ferdig. Altså, det er elementært. Ok, da har vi poengsummen. Det blir 4 poeng til lag A! Og 6 poeng til lag B! Vi har en vinner, det er lag B! Fantastiske rumpetaskene! Men ingen går selvfølgelig tomhendt hjem for å tidsbonanza. Trappetrollet! Timer med moro! Intellektuell hjernetrim. Gi begge lag en velfortjent applaus. Tusen takk for innsatsen! Jeg har lært så mye om sjakk. En glede å få lov å sitte med dere. Simen Agnesteins brede slips er historie. Kramnik har hatt sitt siste toalettbesøk i en VM-kamp. Og Torstein Ba har hatt sin siste hestehale. Eller, har han det? Alle disse kongegambittene som kom og gikk, ikke visste jeg at de var selve livet. Takk for i kveld!